Nå det plutselig greit for den gjengen der å stenge ut personer fra noe for at de jøder, for det det. Det det dreier seg om. Hvis det har vært en palestiner som har bodd I Israel med israelsk statsborgerskap, så har de ikke stoppet det. Hvis det har vært en som har motstander I krigen, eller en sånn krylltang-jøde. Sånn, ja? Så det her jeg kaller det rasisme. Jeg liker ikke ordet antisemitisme, for det akkurat samme rasisme. Rasisme uansett. Det her jo ekte rasisme. For her har en skal på besøk til Norge, kun som kunstner, og har ingenting med krigen å gjøre I det hele tatt. Nei. Og blir stengt ut på grunn av at han jøde. Det en type rasisme som jeg ikke liker. Du har heller ikke kommet til Norge for å leve på NAV. Nei. Du skal være her I en liten periode og utføre en slags kunstgreie. Men da har du den der, det der jo den venstre siden av politikken, som rasister, jødehatere. Hvorfor skal vi hele tiden være nazisterne? Fordi om vi peker jo oppover på dem der, Rothschild, Rockefeller, og så alle der, Soros, Klaus Schwab, alle der, den elitejødene, som jeg kaller det, peker på dem at de skal ikke få styre oss og kontrollere oss. Mens de som går løs på enkeltpersoner, bare for at de jøder. Vi går jo ikke løs på den jødiske, altså den jødiske sensurinteressene som Adel og sånne ting, fordi de jøder. Vi går løs på grunn av det de gjør. Men her ble jeg tatt og stengt ut av Norge fordi jeg jøde. Og vi nazisterne, og dem de gode. Det litt merkelig at de får gjøre så der. Jeg kommer ihåg når krigen med Russland og Ukraina begynte, så var det noe ryskt par som skulle sove på hotell. I Nord-Norge en plass, ja. Og hotellet nekade dem å få sove der for at de var ryssar. Det ble jo... Værste livet av det? Jeg synes ikke det ble værste livet. Det ble noe avviskriveri, men det var intervju med den ene her og der, og regimen hadde ikke noe problem med det. Og det var heller ikke noe som helst med diskriminering og rasisme å gjøre. Og de fikk ikke noe følge I det hele tatt. Nei. Og da går de jo på personer fordi de har en etnisitet og er født I et land. Men det jo ikke lov for en næringsidkare I Norge å neke noen. Låt oss si at du og jeg driver en restaurant. Vi har inte lov att gå och säga att när du får inte komma in och käka här för att du kommer från det och det landet. Det är straffbart. Ja, det är det som är rasism. Ja. Det som jag säger, vi och det motsatta här när vi säger att hur där skulle ha fått komma hit för har en kunstrar grejer och vis fram. Och så blir han nektet bara för att ha gjort det. Ja. Det sån liker vi inte helt tatt. Nej.